叫 Pony 啊 ，Pony 啊。我是 P。Jeg lurer på hva det er. Det er det sorte hullet. Som hele tiden blir sandpåfyllende. Hva er det sykt lekkert? Det kommer vi til å snakke mye om i friminuttet av vennene mine. Det var veldig stilig, og vi vet ikke hva det var for noe. Alien. Hva er det? Alien som er hvite. Det fortsatt lyser, det er grønt i virkeligheten.